Onsdag 3. mars klokka 21 blir det en ny direktesending av Heime hos Sveinung Hølmebakk. Og denne gangen er det en helt spesiell gjest, nemlig mor mi, Maren Anne Hølmebakk. Og vi skal snakke om Alzheimers sykdom. Og i tillegg så blir det jo masse sang og musikk. Du kan til og med ønske deg sanger underveis. Og for å se sendingen så må du være støttepartner. Og er du ikke det i dag, så kan du bli det med å klikke på linken i denne videoen.